Den 20. til 8. juni, altså fredag og lørdag, så kommer nå, så skjer det noe veldig spennende i Oslo. For det som skjer da, det er Logitech Race Days på Elkjøp på Glassmagasinet. Så det som kommer til å skje da, det er jo at rett og slett du kan få lov til å være med og vinne veldig kule premier, og hvis at du er den raskeste, så kan du faktisk få vinne en VIP-tur til Storbritannia sammen med McLaren, og det er stort. Jeg klarer selvfølgelig Kodima, så jeg må selvfølgelig være der, altså kose meg gløgg igjen. Vi skal spille Forza på Logitech sine gaming-rigger, og det kommer til å bli dødskult. Det har jeg prøvd før, og det synes jeg er råstilig, råmorsomt, så anbefaler jeg på sterkeste å bli med og prøve ut. Så alle deltakere som er med får Logitech G-goodies, og vente foregår da 7. til 8. juli, altså denne fredagen og lørdagen fra Elkjøp sine åpningstider, så bli med, det kommer til å bli superartig, det kommer til å bli supermorom, det kommer til å få muligheten til å kjøre masse rå biler i Logitech sin gaming racing sim. Så ta med en kompis og delta, så kanskje dere er på tur til Storbritannia sammen med McLaren.